Søvn deles inn i ulike søvnstadier, der vi gjerne deler inn i lett søvn, dyp søvn og REM-søvn. Uavhengig av når du legger deg, kommer det meste av den dype søvnen i første halvdel av søvnperioden. Det er denne dype søvnen du trenger mest av for å fungere bra og føle deg opplagt neste dag. Etter 3-4 timer er du ferdig med det meste av den dype søvnen. REM-søvn er det søvnstadiet hvor det meste av drømmene dine foregår. Den første REM-perioden kommer vanligvis etter 90 minutter og dukker deretter opp igjen hvert 90. minutt gjennom søvnperioden. Lengden på REM-søvnperiodene øker utover i søvnperioden. Ved avkortet søvnperiode mister du dermed mye av REM-søvnen. REM-søvn er viktig for emosjonell regulering, kreativitet og problemløsning. Ordtaket «å sove på det» relateres gjerne til det at problemet løser seg ved søvn. Det er normalt å ha korte perioder med oppvåkning flere ganger i løpet av søvnperioden, men mange husker ikke at de har vært våkne. Både dyp søvn og REM-søvn har betydning for læring og hukommelse. Så alle søvnfasene er viktig for å fungere best mulig.